vekterne, men vekterne, de har vært ganske bra. Dagene endrer meg, jeg timmer klokka 8 nå i dag. Jeg elsker deg, min venn, for jeg kommer hjem igjen. Har du holdt ditt løfte, er du min. Minnes du tida vår, etter alle disse år, eller har noen annen flyttet inn? Nå har jeg hatt god tid til å tenke på alt dumt som jeg har funnet på. Men nå skal jeg endre meg, jeg lover. Kommer du til å ta imot meg da? Jeg elsker deg, min venn, for jeg kommer hjem igjen. Har du holdt ditt løfte, er du min. Minnes du tida vår, etter alle disse år, eller har noen annen flyttet inn? Jeg elsker deg, min venn, for jeg kommer hjem igjen. Har du holdt ditt løfte, er du min. Minnes du tida vår, etter alle disse år, eller har noen annen flyttet inn? Eller har noen annen flyttet inn? Tusen hjertelig takk, Trine. Utrolig. Tusen hjertelig takk til alle som har møtt opp i kveld, til alle som har kost seg, stått foran scenen, vært med og bidratt på, stikka, dansa på gulvet her, og gjort det til en utrolig koselig og intim familiekveld for alle som hører til i Kontrastfamilien. Tusen takk for i kveld! Jeg må spørre om en ting nå. Har du hatt det bra? Nei, jeg hørte ikke. Har du hatt det bra? Ok. Ses vi i morgen! Ja, det var godt å høre. Mine damer og herrer, vi er Kontrast!